Julian Faye Lund, da er vi ferdig med to treninger i år. Hvordan går det med deg og formen? Formen begynner å komme på plass allerede, føler jeg. Så etter 3,5 måneder så skal vi vel bli fornøyd. Du er tilbake i Rosenborg etter i Mjøndalen, og så har du vært i Levanger et par år. Hvordan vil du si du er rustet i dag i forhold til når du dro fra Rosenborg? Føler jeg har tatt meg en god del erfaring. Masse kamper, og ja, føler jeg har lagt et grunnlag da, som jeg skal ta meg inn i år. Du har jo ikke fått den offisielle Rosenborg-debuten enda faktisk, men kommer vel i 2020? Ja, det håper jeg endelig. Så får vi se da. Det er jo André Hansen som er antatt førstekeeper. Hvordan ser du på keeper-duellen? Nei, det er klart. André har jo hatt en soleklar fast plass de siste 4-5 årene. Så jeg skal selvfølgelig pushe han så godt jeg kan, og målet mitt er jo å ta fram plassen. Noe annet ville vært veldig rart, så det er der lista ligger. Nå er han jo operert og er ute for å spille et par måneder, cirka, et par til måneder. Det er vel du som skal stå i treningskampene som kommer i vinter, eller? Jeg står der jeg forstår, jeg. Så skal jeg gjøre det så bra jeg kan i de kampene, så får vi telle opp til slutt og se hvordan vi ligger an. Jeg regner med at jeg får prøve meg litt, i hvert fall. Men hvordan ser du på muligheten nå når han er ute for å vise deg fram? Muligheten er jo stor da. Det er det jo egentlig bare jeg som får spille. Så jeg må gjøre det jeg kan, og jeg må gjøre det godt. Og så får vi se om trenerne synes jeg gjør en god jobb. Så kanskje det blir litt flere kamper også. Du fikk jo veldig mye kamp i fjor i Mjøndalen. Du ble jo førstekeeper der etter hvert. Hvordan synes du presterte i Eliteserien? Jeg føler det gikk veldig bra. Hadde en god del redninger hver kamp egentlig. Men alt i alt så er det jo erfaringen. Altså antall kamper på den øverste divisjonen som jeg tar med meg. Og det at vi berget og det å kjempe seg gjennom et tøft år. Da. Det er det jeg tar med meg derfra. Og så må jeg bare bygge videre på det tekniske og det sportslige her i Rosenborg i år. Kanskje litt vanskelig å si, men Rosenborg trening i forhold til Mjøndalen-trening, kan du beskrive sammenlignet på? Ja, det er vanskelig å sammenligne, da. Det er jo helt forskjellige spillere og litt annen tankegang. Men det er klart, det går litt fortere her. Det er jo et bedre lag, så fortere går det, og litt bedre spillere. Så man merker det, og man må være på hvis man skal henge med der ute. Litt annen tankegang, hva du mener med det? Nei, han trener, da. Han måtte spille på. Det er naturlig det. At trenerne tenker forskjellig. Da må man jo forholde seg til det man skal gjøre her, og glemme litt det man har gjort det siste året. Her ser du er veldig aktiv på feltet, både fysisk og med munn. Er det noe du blir vist på? Ja, det er egentlig sånn jeg har vært hele livet. Så jeg liker å være engasjert og få meg med spillerne. Så det er litt den jeg er på banen. Nå ble jeg treningsleir, årets første av to i Marbella. Hvordan blir det med sol og litt varme i hvert fall, og litt gress? Ja, nå har vi sjekket værmeldingen, så jeg vet ikke om det blir så mye varme, men det blir i hvert fall gress. Ja, det blir gode baner, gode treningsforhold, og det blir masse trening. Så det tror jeg blir godt. Jeg tror det blir bra også. Det kommer fort i gang og trene masse. Det gleder jeg meg til, så vi ser frem mot det. Det var veldig lang trening i dag, og i tillegg så hadde du styrkeøkt etter treningen ute på gresset, eller kunstgresset. Du legger inn veldig mye trening i vinter. Ja, det er klart. Skal man være klar for å få muligheten, så må man være preppa. Da gjelder det å komme godt i gang med gode, nye rutiner, og bygge på videre det grunnlaget man har fra før, og videreutvikle seg. Så det startet allerede i går, og så må vi bygge videre gjennom hele året. Helt til slutt, etter treningen på feltet, så snakket du lenge med Jørn Jamtvold, keepertrener. Hva hadde dere snakket om? Nei, det er lenge siden vi har pratet sammen, vet du. Så vi har mye på hjertet begge to. Så det er hyggelig å komme i gang igjen og diskutere litt og prate litt om hvordan vi vil at ting skal være. Det er klart, jeg har jo kjent han nå i 5-6 år, og han har sett meg liksom litt i bruddstykker, så det er kult å kunne komme tilbake igjen og lære enda mer av han. Så det gleder jeg meg til i 2020.
Tusen takk, og så ønsker jeg lykke til i 2020. Tusen takk.